Det kan jeg bare si det, Fritz. Det med hold, det stemmer. Faen, det er ikke det. Jaha. Nå skal Erling ha lakstemming her. Går han igjen? Ja, det er ikke strømmen. Den er ikke ferdig, den. Går han? Hvor er han igjen da? Nå sveiver han på håringen. Kommer han? Skal vi overta? Det er stor. Det er ikke fersk laks det der. Den var død nå. Ja, den var vakker. Juhu!